Ja, det hender at jeg flytter så mange som 100 på en dag, og da overdriver jeg ikke. Så prøver jeg å veksle mellom sider, så vi ikke skal bare bruke ene siden av kroppen. De elektriske sparkesyklene brer om seg, og Stein Leikanger så seg lei av hvordan det påvirker bybildet. Sammen med sin kone startet han en Facebook-gruppe som har samlet over 14 000 likesinnede. Fortøyene er ikke lenger trygg for de gående, mener dem. Gruppen heter La oss ta fortøyene tilbake, og det er å ta dem tilbake for gående, for fotgjengere. Det handler om er en, at det er alt for mange kjøretøy på fortøy og gangveier i dag. Det er en utvikling som er veldig uheldig. Og så vil vi at man skal gjøre noe med parkeringsproblemet. Folk i gruppen har begynt å kalle dem elektriske brunsnegler. Og når man først blir bevisst det, så ser du jo hvor jævlig mange det er av dem. Over hele byen. Og det er jo helt vilt. Nå har masse mennesker som ikke kan trafikkreglene fått anledning til å bevege seg i trafikkbildet. Og har ingen forstand om vikeplikt eller hva deres plikter er. Min kone er litt sur på meg når vi skal fra et sted til et annet, fordi det tar så lang tid, vi må legge inn noen ekstra minutter. Men hun gjør det selv også, da. Rundt hjørnet her så er det et sykehjem med demente. Og jeg driver butikk her, og i årevis så har jeg sett dem ta ruta si opp gata her, og så kom stålmopedene. Og da var det ikke så lett for dem å komme til Slottsparken. Så vi begynte å rydde fortauet for dem, egentlig. Etter at de opprettet gruppa, ble paret også kjent med Halvard Müller. I dag skal de sammen flytte elsparkesyklene fra fortauene. Vi må rydde litt. Ja. Altså, min interesse i dette er bare å få vekk motoriserte kjøretøy fra fortauet. Fortauet tilhører fotgjengerne. Da blir det tryggere, det blir penere, det blir hyggeligere, mer framkommelig. Byen er jo til først og fremst for fotgjengerne. Hvem er de fleste? Ja, den så ny ut. Her er det inklusive syltetøy. Så skal vi sette dem inn. Så er den på parkeringen her, ja. Disse her er ganske tunge. Syns det. Det er flere grunner til at gruppa ønsker å fjerne elsparkesyklene fra fortauet. Blant dem er faren for liv og helse, for det kan gå veldig fort. At 20 km i timen faktisk er veldig fort. Men på legevakta så ser de jo at det er fort. Ja, ja. Og det jeg er overrasket over hvor lite gehør de har fått. Altså, de har virkelig ropt varsko og ønsket å få til reguleringer og endringer for å få bukt med dette her. Men det ser ikke ut til å være noen vilje. Samferdselsdepartementet ser disse utfordringene og mener at de skal ta tak i problemet. Statistikken for ulykker ved bruk av elsparkesykkel har skutt i været det siste året. Det er kjempealvorlig, og det er vi ikke fornøyd med. Men nå er vi i gang med å regulere det, og så kan vi si at dette burde vi skjønt før, dette burde vi gjort før. Ja, kanskje. Men vi ble nok alle tatt litt på senga. Der står det en gjeng på handicap. Vi står på handicap-plassen. Hva tenker folk med? Jeg forstår en utålmodighet fra de som opplever en krevende hverdag. Både for Blindeforbundet, fra de som irriterer seg over elsparkesykler som er feilparkert. Og vi skal jobbe så raskt vi kan, men lovverket i Norge tar tid å endre, og det er en grunn til at vi har lange prosesser. Fordi at folk skal bli hørt, og vi skal ta hensyn til hele landet i en sånn lovprosess. Gruppa mener likevel at lovendringene må komme nå. Derfor kommer de til å fortsette å utfordre politikere. Det kan jo se ut som de rydder, men det er jo egentlig en aksjon dette her. Protest, ja. Få de på veien. Der. Jeg hører den alarmen. Så da tenker jeg, ok, nå vet jeg hvor stein er. Ja. Nå må vi sette på potetene, for nå er den snart hjemme. Ja, nå er den snart hjemme.